At reffesta tjenester til borgeren og vinnerne tydningamiklaste oppgaven til Torsna kommun. Og tøy dere fremste oppgave av bedre om tjenestestøy. Borgeren skal også alt bruke dere kjipaner og løsne. Tøy deres områdende at vi får borgeren vi og tilgangene så tullige som gjør det. Vi er jo for å tjene borgeren. At Torsna kommun nå innskjer vi at reffesta tjenestilding enn mer, og kjipa for det som tiltakene for å lytte Torsna kommun og her vi følger inn i fremtiden.